står på Jorekstad et par dager etter Lillehammer-kampen. Og skal ta en sjekk på om Fåberg-trener Jostein Wahl er på hælen etter lørdagens kamp. Ser ikke så verst ut. Nå, Jostein, kant er det et par dager etter Lillehammer-kampen? Nei, det kjennes bra. Det er hyggelig det å ta med seg poeng fra Stamfletta. Kjempeforbedring fra i fjor. Det var jo noe dårligere, så det gleder vi oss over. I følge avisa så var det dørgende kjedelig. Gjør det her noe? Både ja og nei. Det er, fotball er jo basert på våge, det å angripe for å score mål. Og det er klart, det var ikke veldig mye futt. Så jeg ser det, men samtidig så er det viktig for oss å underholde her på Jorekstad. Det er ikke vår plikt på bortebane å underholde. Da dreier det seg om å hente poeng. Og jeg er enig i det at det ikke så veldig spektakulært ut, men det er resultatene som teller. Ja, og nå er det HamKam som skal møtes. Ja, bra lag. Vi kjenner jo de godt, lokal klubb, sånn at samme fotballkrets, og det, vi gleder oss til det. Alltid artig å spille på Briskeby. God matte, bra atmosfære. Ja, er HamKam et lag vi oss bør slå? Ja, så vi skal absolutt hente noe der, og vi går på banen for å vinne alle kamper, så det finnes ingen enkle kamper. Det er som å nullstille. Så vi har ikke noe sånn budsjett på at vi skal hente poeng der og ikke noe der og sånn. Vi nullstiller etter hver kamp, jobber med prestasjon, jobber med positivitet, konstruktivitet, utvikling over tid, og vi ser jo at det går veldig raskt i rett retning for Fåberg. Det er bra. Da nytter det ikke å ligge på latsida her, så da skal du få lov til å gå opp til trenerteamet ditt og ha månedsevaluering. Takk for det.